Fra klesavdelingen så har vi den Norena 29 hettegenseren. Den er lavet i resirkulert flis. Den er dødsdeilig å bruke til vanlig i byen og hjemme. Men den puster veldig godt, så kan også fint brukes på tur. Veldig anvendelig og fin jakke. Fra torsdag morgen klokken 7 så har vi 40 stykker til 599 i klesavdelingen.